Klarer å komme raskt her nå, da. Veien Håkon, igjen. Kongsveikjøren, han tok den starten, han. Men så velger da Ole Kristian Tente å gå inn i alternativsporet, og da kommer han først ut. Vidar Berg på han. Så skal vel Lian inn i alternativen, ja. Og bør komme ut på en annen plass, og det gjør han. Kristian Nordengne går forbi, nesten i hvert fall, Lian på ytteren. Han får lang reise i den samfunnsvingen der, det har vi sett før. Og Nordengne, det straffer seg litt, for da får vi Vidar Sørum helt oppe på hengen. Det er ingen som kan gjøre noe med. Skal vi se, så får vi også med vår Vidar Sørum. Men der kommer Lian, og Lian svetter seg inn på en annen plass bak Ole Kristian Tente.